til andre elever som skal deltas i Holbergprisen, så tror jeg mitt beste tips må være å velge en problemstilling eller et forskningsspørsmål eller et tema som du synes er interessant. Ja, det med interesse tror jeg også er veldig viktig. Å finne noe man faktisk interesserer seg for, og kanskje gjøre litt ekstra ut av oppgaven, sånn at du for eksempel vil dra på feltarbeid. Stå på egne bein og stol på deg selv. Som råd så vil jeg ha sagt at man burde velge et tema man er interessert i selv, for det hjelper virkelig å holde motivasjonen oppe. Og forskning tar jo lang tid. Ja, det er veldig viktig å ha en objektiv holdning til de resultatene man får inn, og ikke prøve å lese noe mer inn i det enn det som faktisk er der. Hvis man som elev spesielt skal ta bevegelse innenfor lovpapirer og juss, så er det veldig viktig å ikke ta for seg for mye, fordi at man blir veldig fort sliten av å lese lange og kompliserte tekster, som for eksempel dommen i klimasøksmålet. Så ta det litt og litt, i stedet for å ta alt på en gang, egentlig.